kommer på Tor Helge Gjerdrum. Oh yeah! Oh, se den burlesen! Hans-Peter Ronstad. In the big Impala. Grandma's car. Ja, eller grandpa. Grandpa, ja, ja, ja. Grandpa's car. Det sitter litt mer enn det som pleier å sitte I denne bilen her. Ja, ikke når vi snakker om Hans-Peter Ronstad, da helt normalt. Da helt normalt å gjøre. Vi har gjerne bigblokk, vi har en turbo, vi har kanskje to turbo. Vi har litt lystgass, men ikke på den her, det bare en snill dobbelt turbo bigblokk, ser vi. Skal ut mot Rune Stenkløv, eller Klov. Kløv, Stenkløv. Stenkløv. Yes. Kona kjører neste år, står det her. 63 bobler. Og Hans-Peter Ronstad altså I da med sin 78 Chevrolet Impala. Det Litt ilt I dekkrøkken på veien.